Nei, eller? Sett deg ned og si hva du heter og hvor gammel du er. Og hvor jeg kommer fra alt det der, eller? Du har blitt 16 nå, da. Ja. Ja, det er oversatt. Jeg er da Isabel Rustad, 16 år, fra et lite sted som heter Harestua. Ta det en gang til, så får du også putte inn hvilken klasse du kjører. Ja. Jeg heter Isabel Rustad, jeg er 16 år, fra et lite sted som heter Harestua. Jeg kjører da go-kart i klassen ekstra advent.